let us tell you about Jesus. He is God with us. He has no beginning and no end. There is no one like him. He is our good creator. Beyond our comprehension, yet near to us. He is the glorious King, and nothing can match his power. His love for us is great, and he is jealous for our hearts. There is no one like him. He is just and merciful, paying for our sins through his suffering. He is our peace with God. He has done the impossible. He knows our sorrows and is making everything right. He shows himself to us, teaching us his ways. He is our God. And there is no one like him. He made us right with God. We are empowered by his Spirit. He is the author of truth. We no longer walk in darkness. He is always with us. We will not fear evil. He makes his home with us. We are comforted in suffering. He triumphs over evil. We are able to forgive those who hurt us. His kingdom will never end. We have an eternal home with him. He is our Father. We are his precious daughters. He is our God. We are women of hope. Velkommen til Håpskonsert. Jeg har gledet meg til denne kvelden, og jeg håper du er klar for å glede deg her også. Og vi har noen som følger oss på Facebook. Velkommen til dere også. Vi skal få høre om håp i kveld. Om mennesker som har fått oppleve håp i et liv som har sett helt umulig ut. Mitt navn er Harald Endresen. Jeg jobber i Norea Mediemisjon som informasjonsleder. Og vårt slagord har vært det siste at vi er en spesialenhet for de vanskeligste misjonsoppdragene. Men nå er jo misjon alltid vanskelig, eller ofte vanskelig i alle fall. Men Norea ønsker å liksom ta disse aller vanskeligste, disse landene som er stengt for misjonen. For eksempel Somalia, som dere så en film her om Håpets kvinner. Vi er med på å kringkaste et radioprogram som heter Håpets kvinner inn i Somalia. Det er ikke mulig å drive misjon der. Vi er også med å kringkaste Håpets kvinner i land som Nord-Korea. Hermetisk lukka for innflytelse utenfra. Det finnes noen hjelpearbeidere, men de får ikke lov å fortelle om Jesus. Men det kan vi gjøre gjennom radioen. Og i Midtøsten har vi et TV-arbeid som når ut til hele Midtøsten på tyrkisk og farsi og arabisk. Og midt under krigen i Syria, når bombene regnet over Aleppo, og folk satt i sine leiligheter og hus og fryktet for det aller verste, så kunne de skru på TV-en, og mange gjorde det, de få timene de hadde strøm, og så fikk de se Noreas partner satt Seven, fortelle de at «Hei, vi har ikke glemt dere. Vi ber for dere».
og så fikk de se lovsanger. Og så sitter de i Aleppo, og så kan de ringe inn til Svart-TV og fortelle at takk for TV-programmet deres. Takk for at dere ga oss håp midt i det håpløse. Så vi håper her i kveld at dere skal gå hjem igjen med noen nye tanker og et nytt håp i troen på Jesus Kristus, som frelser oss alle som tror på han. Og du skal få møte sangere og musikere i kveld som vil fortelle om dette håpet gjennom sang og musikk. Og for et par år siden så begynte min kollega i Norea, Elisabeth Sett, å reise rundt med håpskonserter sammen med sin søster Anne Birgitte Bø. Og musikervennene Bjarte Mo på fiolin og Glenn Vårhøg på saksofon. De besøkte bedehus og kirker og sanger inn i hjertene til de som hørte på, og formidlet historier om håp. Og i kveld er de her. Og du skal få høre 12 sanger fra en CD som Noré har gitt ut, som heter Sommerfullvenger. Og alle tekstene de er skrevet av Elisabeth Sett. Og er basert på mennesker hun har møtt, og ting hun har opplevd i eget liv. Nære tekster, varme tekster, tekster som gir de som vil høre på håp. I dag har de med seg et fullt band. Kan jeg gi dem en applaus, og så skal vi høre sang og musikk?
Hei! Dette her har vi gledet oss til. Ikke bare for å få komme i fantastiske lokaler og få synge med fantastiske musikere, men fordi vi har noe å dele. Sanger med tekster og musikk som vi håper vil gi deg noe og ta med deg hjem igjen på. Og vi har historie om en kjærlighet som sprenger grenser. Historie om ekte mennesker og deres vitnesbyrd. Vi har allerede slått an tonen med en sang der vi sammenligner livet vårt med å synge en sang til Jesus. Og det er både gode dager, og det er ikke fullt så gode dager, så hører han på oss. Og slik er livet. Altid kan vi komme til Jesus. Han som står med åpne armer, så sier han, kom. Og når vi forstår hva Jesus har gjort for oss, da kan vi ikke annet enn å tilbe han. Midt i det store universet så er vi så små. Bibelen skildrer oss som små støvkorn på en vektskål. Hvordan kan Gud, himmelen og jordens skaper, se meg? Bryr han seg?
Dette er tanker og kjente tanker for mange av oss, og det kjente en kristen bror fra Eritrea også på. Hvorfor svarer ikke Gud med en gang når jeg ber? Bryr han seg om meg i det hele tatt? Eritrea ligger på Afrikas østkyst og er et av de 10 verste landene for kristne å bo i. Han forteller. Jeg var desperat. Jeg lengtet etter å merke Gud i livet mitt, samtidig som jeg hadde mistet gnisten til å be. Jeg følte bønnene mine ikke nådde fram. Troen og håpet og Guds løfter gled gjennom fingrene mine. Ikke var det mange å snakke med heller, for vi er ikke mange som tror på Bibelens Gud her jeg bor. Men i en slik vanskelig situasjon kommer Guds hjelp på ulike måter. Han kaller tilbake sine barn og plasserer dem der de skal være. Gud kalte meg tilbake på bønnens vei gjennom radioen. Jeg fikk høre om Guds plan for mitt liv gjennom enkle radioprogram i en tid hvor jeg hverken leste Bibelen eller ba. Hver gang jeg hørte på radioen, lærte jeg noe nytt om bønn. Jeg forsto mer av hvor viktig bønn er. Likevel begynte jeg å undre på hvorfor mine tidligere bønner ikke hadde blitt hørt. Da ble jeg minnet på om at jeg burde holdt meg nær Gud i stedet for å snu ryggen til ham. Gud har nok forestilt seg at slike tunge perioder ikke er tomme og uten frukt. Tvert imot kan man bli velsignet. Jeg er så takknemlig for at Gud brukte radio for å vise meg at han ser meg. Han kjenner meg, og han har gode tanker for meg og livet mitt. Thank you.
Durate sitter på huk i den fattigste jordhytta si. Hun klarer ikke å sitte skikkelig, for smertene er helt utholdelige. Hun er enke. Hun har født 7 barn, men bare 3 av dem levde opp. Dag etter dag jobber hun hardt ute på åkrene. Nå er hardt arbeid, mange barnefødsler og dårlig svangerskapsoppfølging gitt henne en livmorsprolaps. Hun klarer ikke å jobbe lenger. Hun har ingenting. Senga er tørka bananblad, gulvet er jord, veggene er greiner og leire. Jeg har kjent meg så forferdelig ensom og redd. Så få som bryr seg egentlig. Jeg forstår jo det. Vi alle har jo nok med våre liv. Men jeg trengte å bli elsket. Sett at noen så smerten min. Men dere kom. Dere hadde hørt om meg fra andre. Når dere så senga mi av bananblader, var det ikke forakt, men sorg jeg så i øynene deres. Dere så meg, holdt rundt meg, sa at dere elsket meg med Jesu kjærlighet. Dere levde ut det dere fortalte på radio. Dere ga meg nye klær, la de om skuldrene mine som om jeg var en dronning, ikke en fattig enke. Dere samlet sammen penger for at jeg snart skal få komme meg på sykehus og bli operert. Jeg trodde jeg skulle dø, men dere ga meg håp. Dere elsket meg til Jesus. Gud har gjort noe i livet mitt. Jeg kan ikke helt forklare det. Men angsten, frykten og bitterheten er borte. Jeg kjenner på en glede og en fred, selv om jeg fortsatt kun har bananblader til seng og ikke alltid vet hva jeg skal spise. Jesus lever i meg nå, og det på grunn av deres kjærlighet. Visste hvor hun kom fra, ingen tenkte på å spørre. Rett ved huset der vi bor, satt hun alene som før. Og i hjertet med evig vinter var hun som et barn uten sko. Og nå lengta hun etter varme, etter noen som forstod. Stemma er sår. Vi bare rister stilt på hovedet og snur oss vekk og går. Ingen så at hjertet kolna i den stund, og det er for det. I dag har vi møtt den høgste og gått rett forbi. For det du gjorde fengsel, men det var ikke meg.
også mot deg, far. Hjelp meg å leve meg som deg med alt jeg har. La meg se at disse dine minste er et lite glimt av deg. Gud, jeg ber deg holde meg nær til livet, tett til Tusen takk. Vi kan bli slått av motløshet og føle oss så ubetydelige i den store sammenhengen når vi blir møtt av verdens nød, eller de så mange millioner som ikke kjenner Jesus. I 1963 så stod det en mann på en talerstol på en vitenskapelig konferanse. Han heter Edward Lawrence. Han var meteorolog og matematiker. Og den teorien han kom med, den ble latterliggjort og gjort narr av. For det han sa, det var det at en liten sommerfugl kan med sine små vingeslag sette i gang luftmolekyler i bevegelse slik at det kan bli en orkan på andre enden av jorda. 30 år senere så måtte vitenskapsmenn faktisk overraske innrømme at det var faktisk noe i det som denne Lawrence hadde sagt. Og det er akkurat det den neste sangen handler om. De små tingene vi gjør mot andre kan bety en stor forskjell. Gud har kalt oss til å tjene han med våre liv. Vi kan kjenne oss små og maktesløse når vi tenker på verdens millioner som ikke har hørt om Jesus, eller naboen som vi så gjerne skulle vitne til. Men denne teorien om sommerfugleffekten kan gi oss frimodighet. Det lille vi gjør kan skape en orkan eller stille en storm. Du ser nøda i et barnesinn og tårer på ei mammas kinn, og du spør deg om hvor lyset er. Du ser menneske med linte på i hjertekropp, ja, sjela og går, du spør deg om hvor håpet er. Du kjenner deg så liten og mener du er svak. Er det ingen kjenner deg så liten.
I Iran sitter Reza foran TV-en. Et kristent TV-program som heter Håpets fyrlys står på. Og han sluker hvert eneste ord. Programlederen fra den kristne TV-kanalen Sat7 forteller om hvordan vi alle trenger Jesus, vi som lever i mørket. Hendene rister, men den vennlige mannen på TV-en gir han mot til å slå nummeret som står på skjermen. Jeg blottstilte meg totalt for dem som svarte. Men jeg måtte være ærlig der jeg satt i telefonen. Jeg er en narkosmugler. En tyv. Jeg har gjort så mye forferdelig. Pulsen raste. Jeg ventet på dommen. Men den vennlige stemmen sa bare at han var glad for at jeg hadde sett på programmet, og at jeg burde fortsette med det. Vil du at vi skal be sammen? Jeg takket ja, men tvilen festet seg som en klo i hjertet. Du kan ikke bli en kristen mann, Reza. Ikke etter alt du har gjort. 15 år av livet kan ikke bare viskes bort sånn helt uten videre. Tenk alle innbruddene, slagsmålene, skuddvekslingene. Går det bra med deg? Stemmen fra den vennlige mannen dro meg tilbake til virkeligheten. Jeg var helt svett. Jeg trenger Jesus, svarte jeg. Selv om tvilen ikke helt hadde forsvunnet, var det som om en uforståelig kraft dro meg mot det jeg trodde var umulig. At jeg kunne få et nytt liv i Jesus, strittet imot alt jeg kjente til av logikk. Men der og da, sammen med rådgiveren på telefonen, sa jeg ja til å følge Jesus. Kona mi sier at jeg nesten ikke er til å kjenne igjen nå. Selv er hun ikke kristen ennå, men jeg forteller henne ofte om Jesus. Av og til merker jeg at ting fra fortiden plager meg. Jeg ringer ofte til rådgiveren i Sat7, og han minner meg gang på gang hva Jesus sier i sitt ord. Kom, mitt barn. Kom igjen og igjen. Jeg elsker deg. Jeg famler frem i blinde i en mørklagt korridor. Kan jeg finne frem til deg? Er min synd blitt for stor? Men min sjel roper etter fred for. Om jeg bare kunne finne svar. Når i forventningen sitt har strever for å leve som jeg bør og tolker hvert et ord som et krav. Jeg er nok bare trua samme tur. Kom som du er til meg, sier du. Så alt for godt. Så på meg, du må snu. Blikket vekk fra ditt eget svik. I glemselen selv, i angst viser jeg fangsten for min skaper. Jeg venter framfor dommeren og skjelv. Jeg er nok ikke meg den truas taper. Du sier kom til meg med ditt sår. Kom med alt ditt slitt, med dine
til det som er nåden. Vi kan fiske i glemselens elv. Og så står Jesus og sier det. Ja, men jeg har jo tilgitt deg. Så kan vi komme på nytt og på nytt. I arbeidet med å plukke ut sanger til plata vår, så kom jeg over en tekst, eller en sang som jeg hadde begynt å skrive på for mange, mange år siden. Og så jeg fant en notisbok som jeg hadde tatt vare på. Og så kjente jeg bare hvor den teksten slo meg i magen. Og jeg kjente igjen den følelsen jeg hadde når jeg satt ord på det. I overgangen fra ungdom til voksen i begynnelsen av 20-årene. Jeg hadde vokst opp i en kristen heim, tidlig blitt kjent med Jesus og blitt glad i han. Og så skjedde det ting som gjorde at det hele ble veldig vanskelig. Og jeg følte på en måte at alt som jeg hadde bygd opp av tro og frimodighet, det bare begynte å gå i stykker. Og så var jeg litt på nippet til å tenke det. Altså, jeg tviler ikke på det, Gud, men jeg vet ikke om jeg vil mer. Og i den perioden så bodde jeg i Paris i noen måneder, og jeg elsket å besøke Notre Dame, og late som jeg ikke var turist, for jeg bodde der jo i 6 måneder, så jeg var ikke turist. Og når lyset satt og skinte gjennom de glassmaleriene, særlig, det var noen sånne runde glassmaleri, og da så jeg disse fargespillene på veggene. Og en gang jeg satt der, så var det som det kom til meg, jeg tror det var Gud, så sa det, Elisabeth, det er akkurat det der du har prøvd å gjort. Du har prøvd å lage et vakkert glassmaleri for å gjøre Gud fornøyd. Og så så jeg for meg dette bildet. Glassmaleriet ligger 1000 knas rundt føttene mine. Og da var det de svarte fargene, de var blandet med de fargerike. Og jeg vet at bildet halter litt, men jeg fikk se det litt etter litt, at Guds nåde, det er at han tek opp disse her glassbitene. De svarte av det som vi opplevde som ikke var godt, og de fargerike. Og så setter han det sammen til et bilde slik han ville ha det. Våre knuste livsbilder, vi prøvde å gjøre Gud fornøyd, eller kanskje ikke. Kanskje ikke vi kjente han engang, men nåden er at Gud tek bilder i sine nådefulle hender, og så gjør han oss hele. Og når Guds nådefulle lys skinner gjennom dette glassmaleriet, så ser vi også at det er mørke bitene i sin plass. Denne sangen her, den kaller jeg rett og slett en historie. Det er en veldig utradisjonell vise, men glassmaleriet heter den. Glassmaleri til å pryde ditt himmelske slott. Jeg håpte at et så vakkert glassmaleri hadde du aldri før fått. Ja, jeg tenkte det skulle bli lett å forme mitt bilde ved å leve rett. Ja, jeg tenkte det skulle bli fantastisk at du kunne skryte av. Glaset fikk sprekker på. Jeg famla i ørken vid tørke, og det gikk som det måtte gå. Jeg fall i mitt eget vas, og bildet mitt gikk i 1000 knas. Og dette knuste glassmaleri, så latterlig det er. For dette knuste glassmaleri var alt jeg kunne gi. Og sette det til i en prøve. Gång etter gång fall det sammen. Jeg var så flau for å vise deg. Jeg kunne ikke leve med skammen. For alt jeg hadde, hadde ramlet. Hadde ingenting å gi deg, kun ei bilde i 1000
Du tok deg i merkte hender. Du formet bildet mitt bit for bit. Var til dagene i en kalender. Du sa, dette er det. Kunne jeg få tro det var sant? Da du sa, slik ser jeg det. Han på saksofon er Glenn Vårhaug. På trommer Torbjørn Brennum. Og på bass Vegard Dagsvik. Gitar Arild Skjøll. Fiolin Bjarte Mo. Og tangent til Trond Tellefsen. Det kreves gode musikere for god musikk, og det føler jeg vi får her i kveld. Jeg har lyst til å fortelle dere om en som virkelig opplevde at livet gikk i knas. Vi hørte en sang om glassmaleri nå. Og hun jeg skal fortelle om har kanskje noen av dere sett på TV-programmene til Norea på Visjon Norge eller på vår nettside. Elisabeth fra Zanzibar. Hun opplevde å miste sin bror fordi faren var heksedoktor, og hun opplevde å bli voldtatt og gravid. Og hvor går hun da med sine biter med livet sitt? La meg fortelle deg hvordan det her henger sammen. Elisabeth, hun vokste opp i en familie på 5. Mor og far, en eldre bror og etter hvert en yngre søster. Faren begynte tidlig å vise interesse for heksekunster og trolldom og ville bli trollmann. På Zanzibar er det mange som er trollmenn, og det er en realitet som ikke vi skjønner så mye her i Norge, men der er den til å ta og føle på, og de sprer frykt. Og faren til Elisabeth, han gikk gjennom lang opplæring, mange år med trening og forberedelse på dette her, helt han kom til den siste prøven. Og det var å offre og ta livet av altså den han var mest glad i. For den personen ville da beskytte han i åndeverden, sa de til han. Og denne stakkars mannen, han ser jo på rundt seg og ser sin sønn. Og skjønner at det er han er mest glad i. Og en dag så ser Elisabeth at far går og går med sønnen. Og hun ser han aldri mer igjen. Mora til Elisabeth blir jo fortvilet, og familien går egentlig i oppløsning over dette her. Og Elisabeth vokser opp, og faren bedriver sine trolldomskunster og sprer forbannelser og ødeleggelser rundt seg. Helt til en dag han vil prøve seg på de kristne. Det er en bitteliten minoritet av kristne på Zanzibar. Så han ser seg ut av kjerke og skal gå inn der og ødelegge. Han går inn som en trollmann, men han kommer ut igjen som en tilgitt synder. For i møte med den levende Kristus så har trolldommen ingen makt.
Og denne mannen ble satt fri. Og etter dette så blir han så radikalt omvendt at han blir en like brennende tjener for Jesus som han var motstander før. Han blir pastor, og etter hvert så gifter han seg med ei som heter Kristina, og hun blir da stemor til Elisabeth. Og denne dama, Kristina, hun er snill med sin stedatter. Men for Elisabeth så er ikke livet bedre nødvendigvis. Traumene sitter igjen fra barndommen, og hun har det vanskelig. Og kanskje er det et lite opprør som gjør at hun når hun er tenåring, så bestemmer hun seg for å bli kjæreste med en gutt. Og foreldrene sier nei, det er ikke lurt det her, han er ikke noe god, men hun ignorerer dette her og lever sitt liv, og kanskje sinne. Og en dag så inviterer den gutten hos oss på besøk til huset der han bor da, og hun kommer inn, og han lukker døra av vinduene, og før hun skjønner riktig hva som er ferdig med å skje, så er det for sent. Og hun blir voldtatt, og ingen hører skrika. Og etterpå så er Elisabeth sint på seg selv, frustrert, skam. Skamfølelsen ligger tyngt på henne. Og hun tenker at dette skal ikke si til et eneste menneske. Men så merker hun at magen begynner å vokse. Hun er blitt gravid. Og da får jo faren vite det til slutt, og han blir jo rasende. Men han kaster henne ikke på dør, for det hadde mange andre fedre gjort på Zanzibar, når datteren gjør sånn. Det var jo ikke hun som feil allikevel, men hun ble ikke kastet på dør. Og for Elisabeth kjæreste, så sier han at du må ta bort. Og Elisabeth vurderer abort, og vurderer selvmord. Livet er gått i knas. Og i denne situasjonen så blir altså stemora Kristina den klippen som hun kan klamre seg til. Og Kristina tar denne knuste lille jenta og setter seg ned hver tirsdag, og så sier de, nå skal vi høre på programmet Håpets kvinner. Og så for å høre på det, og få praktisk hjelp til livet, og for å bli kjent med Gud. Elisabeth blir med i bønnegruppa til stemora, og så leser de om bønneemner fra kvinner over hele verden som har det sånn som Elisabeth. Som blir tråkket på og ødelagt. Og etter hvert så bestemmer Elisabeth for at nei, jeg kan ikke ta abort. Jeg må ikke ta selvmord. Og så vokser hun i troen. Og når hun skal føde, så ligger hun nesten og smiler og tenker på at nå ber de for meg, denne bønnegruppen som hun har blitt med i. Hun føder en datter, som hun gir navnet Grace. Nåde. For hun føler hun har funnet denne nåden. Hun har funnet ny nåde. Og nå drømmer hun om at Grace, når hun vokser opp, skal bli en advokat, og skal gjøre ting mer rettferdig på Zanzibar. Grace er nå 5 år, og vi møtte Elisabeth og denne datteren, og det er litt av et syn å se smilet på ansiktet til henne, og vi skal snart se en film med henne. Arbeidet på Zanzibar, det kom i stand ved at en dame i Norge hørte at Norea ville begynne arbeid, og så ga hun en større pengegave. Og så kunne vi begynne med radiosendingene på Zanzibar, så kunne vi begynne med bønnegruppene og bønnekalenderen. Og denne gaven førte til altså at Elisabeth mange år senere blir berget. Det gir håp det. Et radioprogram med Guds ord endrer livet så dramatisk. Og det er sånn Norea fungerer. Vi har prosjekter rundt i verden, og så sitter det folk her i Norge, og så gir de støtte til disse prosjektene, og så sender vi pengene videre. Og så gir disse pengene, de blir omsatt til Guds ord, gjennom radio og TV, og så redder vi liv, og gir håp. Og så står jeg her i kveld og forteller du hva disse pengene har gått til. Og så tror jeg du er for et håp om at Guds ord er sant, og det lever, og det har like mye virkekraft i dag som det hadde for 2000 år siden, når Jesus var her med oss. Så nå skal du få lov å bli med og bidra. En kollekt til Noreas arbeid, blant annet på Zanzibar. Det koster 590 kroner per dag å drive dette arbeidet på Zanzibar. Så hvis 365
gir 590 kroner som vi finansiert Zanzibar. Og så har vi prosjekter i Somalia, Eritrea og Japan og flere andre steder. Men poenget er at det du måtte velge å gi i kveld, det går til sånne som hun. Og så forteller vi om dette til dere igjen. Så det er på en måte returen. Vi skal se på en film mens kollektbøssene går rundt her i salen. Og du som ser på Facebook, hvis du har bare lyst til å være med, så kan du bruke Vips, eller du kan finne Noreas gavekontonummer på norea.no. Det er to terminaler, det er en der og en der. Og så kommer korvene rundt, og så kommer Vips-nummeret opp på skjermen her. Og så skal dere få se Elisabeth sammen med sangen «No longer slaves to fear, I am a child of God». Ikke mer redd for frykt, for jeg er et Guds barn. Elisabeth ble fri fra frykt, men fortsatt er mange bundet på øya Zanzibar. De trenger din hjelp gjennom bønn og støtte. Send oss en melding og bli med.
Start meldingen med bønn, mellomrom kvinner og send den til 2065. Kraft og mot, du som kjenner mine sår, du vet hvor vegen you
Vi går inn gjennom porten til fengselet i Jinka. Vi kommer til en liten gårdsplass omkranset av enkle murhus. På bakken ligger strå som er farget i lilla. Fangene fletter matte som de kan selge. Lederen for de kristne kvinnene her i fengselet tikk imot oss og viser oss til et lite skur som er kirka deres. På et bord dekket med en hekla duk i oransje ligger en bibel og en solcelledreven mediespiller. Jeg blir overrasket over at rommet er så fullt av kvinner og barn. Noen av barna er født i fangenskap og har tydelige tegn på sykdom. Om lag 45 kvinner i fengsel har tatt imot Jesus. Prosjekt Hanna-teamet besøker deg hver veke for å lytte på serien og diskutere innholdet med deg. Fanaye, som er koordinator for Healing Voice, eller helbredende stemme, i Jinka, skrur på Megavoice-spilleren. Det har kommet til episode nummer 5. Healing Voice er en lydbasert dramaserie på 10 episoder som setter fokus på fistula. Målgruppen for serien er Ari-folk i Etiopia. Ari-kvinner er ofte svært unge når de gifter seg og ikke klare for å føde barn. Langvarige fødsler over flere dager fører ofte til denne fødselsskaden, fistula, og til fosterdød. Handlingen i serien er en dialog mellom Emerta, en eldre kvinne, og Lulit. Og det er tydelig at det har gjort inntrykk på kvinnene i fengselet. Meswat forteller engasjert om Emerta, som et fantastisk forbilde, med omsorg for Lulit og alle andre å møte i serien. Lederen for kvinnene som samles her i kirka forteller at de alle ønsker å vise omsorg og kjærlighet sånn som Emerta gjør. Hun forteller at hun skal selv bli fri om et par måneder. Jeg kommer aldri til å glemme søstrene mine i fengselet, forteller hun. Jeg vil tjene deg og hjelpe deg. Jeg vil være en Emerta, både for mine søstre i fengselet og for kvinnen i landsbyen min, forteller hun strålende. Vi tekker farvel med kvinnen i Jinka-fengselet. Kvinnene, de må være igjen. Nokre for nokre måneder, andre for et helt liv. Og selv om hovedfokuset til Healing Voice er fistula, tek serien også opp mange andre temaer som Ari-kvinnene kjenner seg igjen i. Serien gir kvinnen i fengsel en stemme, en mulighet til å sette ord på utfordringer de møter i sin hverdag. Serien hjelper deg til å elske hverandre. Kvinnen i fengsel i Jinka, de er ikke lenger glemt. De føler seg sett, verdsatt og elsket, både av menneske og av Gud. At jeg har venner nok, bare bør.
Sat7 heter Norea sin partner i Midtøsten. Og gjennom flere TV-kanaler på satellitt med program laget for og av mennesker i Midtøsten, når en mange millioner mennesker i et område i verden der kristne lever under svært vanskelige kår. Gjennom TV ønsker vi å støtte kristne i Midtøsten i deres kristne liv og deres vitnesbyrd. Vi deler Guds ord og de gode nyhetene rett inn i heimene til folk. Også i flyktningleirene. En av de mange som fant sin tjeneste for Jesus var Ahmed, en kabelmontør fra Libanon. Jeg var bare litt over 20 år. Jeg hadde fått kreft. Jeg kjente meg redd og ensom. Jeg kjente ikke Jesus. Men en dag oppdaget jeg TV-programmene til den kristne TV-kanalen Sat7. Jeg fikk høre om en allmektig Gud som man kan be til. Jeg bestemte meg for å ta mot meg og besøke en kirke. De ba for meg der, og jeg ble frisk. Legene var overveldet. De forsto ingenting. Jeg var full av takknemlighet for programmene som hadde ført meg til Jesus. Men det var ikke nok. Jeg måtte la andre få ta del i den samme gleden som jeg hadde fått. La dem få høre at Gud elsker oss og ser oss. Tanken slo meg at jeg burde begynne der jeg var. På hustakene i Libanons hovedstad skulle jeg få tjene Gud. I flere uker har jeg jobbet målrettet, slik at de jeg monterer kabel-TV for, får inn de samme programmene som har forvandlet livet mitt og gitt meg håp. Og det i et område av verden der Jesu navn ikke er kjent. For noen uker siden fikk jeg beskjed fra legene om at kreften har kommet tilbake. Det er hardt, men jeg er ikke lenger redd for å dø. Jeg gleder meg over at Gud har brukt meg, en enkel kabelmontør i Beirut, til å formidle et stort evangelium. Thank you.
sitt ved foten av krossen din og se din kropp selv i pine med sorg det slår meg i hjertet inn. Mara var bare 13 år gammel.
En unge jente som elsker å gå på skole, hjelpe til hjemme og leke med småsøskene sine. En dag kom det en fremmed mann på besøk. Hele dagen satt de snakket i lag, faren og denne mannen. Og hun måtte gå frem og tilbake og servere mat og drikke. De pratet og de lo. Ikke visste hun at hun måtte bli brud av hans denne kvelden. Dagen etterpå så skulle hun forlate alt hun kjente. Hun var eiendommen hans nå, og brudeprisen var betalt. Mannen var mye eldre enn henne. Kulturen hadde lært han at jentene, det mannen sin eiendom og hans sin slave. Det er ikke verdt noen ting. Og han behandlet henne deretter. Mara var ensom og lengta hjem. Hun var slått, hun var mishandlet, og babyene kom i rask rekkefølge. En dag kom det en kjenning fra landsbyen innom til Mara. Han hadde med seg en gave, en radio. Det var som om stemmene på radioen var veninner som satt i hytta sammen med meg. De forsto hva jeg gikk gjennom. De fortalte meg ting jeg ikke hadde hørt om, som hvordan stoppe feberen på et barn, og hva slags mat jeg skulle gi barna mine for at de skulle vokse seg sunne og sterke. De fortalte om Jesus som kom for å gi håp. De fortalte at Jesus kunne gi meg den freden jeg lengtet etter. Jeg ba Jesus inn i livet mitt, og jeg fikk fred. Minnene gjorde ikke vondt lenger. Alt forandret seg. Hvordan kunne dette skje? Familien min, hjemmet mitt og alt det andre var fortsatt det samme. Men jeg var forandret. Frykten og tristheten var borte. Sinnet som hadde gjort livet mitt så mørkt var også borte. Tårene som vette puta mi når jeg skulle sove, det var borte. Jeg forsto at det måtte være Jesus som hadde flyttet inn i hjertet mitt. Og jo mer forandret jeg ble, jo gladere ble barna mine. Og jo mer jeg lærte om hvordan jeg skulle ta vare på dem, hva slags mat de skulle få, hvordan jeg skulle snakke til dem, vise dem omsorg, jo friskere og sunnere ble de. Alle rundt meg merket forskjellen. Takk for at de er der. De stemmene på radioen, som er så nære, så kjærlige, og som har endret livet mitt til meg og barna mine. Thank you.
Historien til Mara slutter ikke riktig der. Det var en fin historie om hvordan et menneskes liv ble forvandlet. Men Maras opplevelse påvirker de rundt henne. Hun hadde akkurat suttet og hørt på programmet på radioen, så merker hun at det står en skygge i døra. Så snur hun seg, og der står mannen til Mara. Med tårer i øynene. Så sier han, Mara, kan du tilgi meg? Jeg har suttet ut forbi hytteveggen og lyttet lenge på de programmene du er så glad i. Og jeg har skjønt at jeg trenger Gud i EU. Maras liv påvirket hun selv, barna og ektemannen. Og radioprogrammene påvirket de alle. Dette er vi med på. Det er flott å kunne fortelle sånne historier, for det oppmuntrer oss i vårt liv. Kanskje sitter du her i kveld og kjenner på at ting er ikke så enkelt. Ja, du har godt selskap. Alle kjenner vel på det av og til. Gå til Gud med det. Legg det fram for han i bønn. Og jeg vil spørre deg til slutt nå om, kan du tenke deg å være med å be for Norea, og be for arbeidet vårt, be for våre partnere internasjonalt? Hvis du sender oss en SMS, så kan du registrere deg. Får du tilsendt bønnekalenderen for kvinner, men øy for menn. Du skriver bønn, mellomrom kvinner, eller hvis du er mann, bønn mellomrom mann, og sender til 2065. Så skal vi sende deg en bønnefolder hver måned, og så kan du bli med i bønnekampen. Vi skal øyeblikk avslutte nå med en fantastisk sang, men før det så vil jeg bare minne om at vi står bak her ute i foajeen med en stand. Der har vi litt materiell du kan ta med deg hjem. Og ta en prat med oss, og kjøp gjerne med deg en CD, eller egentlig helst to. For de er så bra, disse CD-ene, sommerfullvinger, at vi har gjort noe med prisen. Så en CD koster 150 kroner, to CD koster 200. Så kjøper du en til deg selv, og så gir du en tegn du er glad i. Med de sangene du har hørt her i kveld. Og så vil jeg aller sist si tusen takk for gaven som du ga i kveld. Har du lyst til å være med videre som fast giver, så skal du få en CD gratis med deg hjem. De faste giverne de er med og gir kontinuitet i arbeidet, og er en månedlig inntekt så vi kan budsjettere og planlegge lettere. Vi trenger flere faste givere. Tenk på om det kan være noe for det, og så skal vi ta til oss alle sammen Guds velsignelse helt til slutt. Jeg må si en ting til mens jeg står her oppe. Lyd, lys, bilde. Tusen takk for et fantastisk utført arbeid i kveld. Og de som sitter på video og sørger for at dette her går ut på Facebook og til den store vide verden. Tusen takk for den innsatsen dere har gjort for at dette her skulle komme i stand. Og tusen takk for at vi kunne komme her til Filadelfia og være i deres storstue og få nyte godt av det fantastiske stedet dette her er blitt. Sånn. Noen har begynt.